ulike forbruk så er ikke kanalen våres noe å se på i desember, fordi at vi snakker ofte om det at vi gir folk flere julegaver. Vi lager kalender til hverandre. Vi lager kalender til mamma, og Guro lager til Petter. God morgen. Det er tid for å møte dagen, holdt jeg på å si. Vet dere? Ikke tid. I dag så skal jeg en tur til Pia igjen, fordi at vi har litt ting vi skal ordne, og så skal vi til farmor senere i dag og spise suppe. Så en av de tingene vi skal ordne er å lage suppe til farmor. Og så, fordi at hun skal se på bryllupsbildene i dag, så jeg håper, nå har jeg tatt med en sånn HDMI-kabel, så jeg håper at det gjør at jeg får tatt bildene opp på TV-en hennes, sånn at hun ser dem litt større. Men jeg er ikke helt sikker på om jeg kommer til å få det til, så vi får se. Men hun, da får hun se dem på PC-en. Da er det ikke noe å gjøre med. Og så skal hun også få lov til å lese bryllupstalene. Og så blir det sikkert at vi skal fortelle en del fra bryllup og sånn. Så det blir koselig. Hun spurte nemlig om hun kunne få lov til å... Jeg glemte å ta sånn serum under, men ja. Hun lurte nemlig på om vi kunne ta vare på talene våre, sånn at hun kunne lese dem etter bryllupet. Så jeg har ikke tatt vare på alle. For jeg tenker at det var liksom... alle jeg hadde lyst til å gå bort til og si unnskyld, men kan jeg få notatene dine, liksom? Og sånn som svigerfar hadde bare skrevet stikkord. Så den tar jeg heller ikke med. Så hun får lese min, hun får lese Pia sin, hun får lese pappa sin, hun får lese Petter sin. Så tenker jeg at det er kanskje de viktigste at jeg sier at de hun har lyst til å lese. Jeg husker faktisk ikke om jeg fikk notatene til mamma. Hvis jeg fikk det, så tar jeg jo med dem også. Men jeg husker ikke helt. Luke nummer 5 er her. Kult! Det var en fancy pinsett. Pia fikk jo pinsett i går, men jeg sa til Pia i går at hun var heldig, fordi at jeg har la oss kalle det rota bort min. Men nå fikk jeg også, og den her var dritkul. Se forresten hvor mye det har smeltet på de siste dagene. Det er nesten ikke snø i gården lenger, og her var det jo i hvert fall noen centimeter, for å si det sånn. Så det smelter veldig mye nå. Se hva vi hadde fått i posten i dag. Julebrev! Og så utrolig fin konflutt. Så nå gleder vi oss mot slutten av desember når vi skal filme den her, altså. God morgen! Jeg har... vært i dusjen, som dere ser. Guro sitter rett bak kamera. Men jeg skal åpne mine kalender først, og så skal vi åpne pakkekalenderen sammen. Så vi begynner med lyset. Noe sier meg at det kommer til å være hvitt lys. Hvilken dato er det i dag? 5. 5. Det er her nede. Nei! Oi, oi, oi! Vent litt. Det er rødt! Jeg er ganske sikker på at det der er den der mulled wine-lukta, kan det stemme? Det lukter litt sånn, men den her synes jeg lukta godt. Så det er et rødt. Åh, jeg tror det her er favorittlukta min hittil, ja, altså. Vi fikk en, var det på YouTube vi fikk den kommentaren? Ja. Eller var det en snap? Hva var det vi fikk? Det var noen som sendte oss en melding om luktene. Den står jo på der, da. Det står også på her da, vet du, som les, Pia. Les! Winter Berries, Mulled Wine og Winter Wonderland. Det kan være Winter Berries også. Ok. Men jeg er ikke... Jeg synes bare de hadde en litt sånn kraftigere lukt. Ja. Nei, men jeg tror faktisk det her er favorittlukten min av de tre vi har fått hittil. Eller altså, de skal jo bare få tre forskjellige også. Men det... Jo, jeg håper vi får masse sånne. For det lukter godt!
i Get Boring Stuff Done kalenderen så står det How are you supposed to get clean in a dirty shower? Så i dag så må jeg vaske dusjen min. Det faktisk ikke veldig lenge siden jeg gjorde det, men jeg kan gjøre det i dag og jeg. Det går bra. Hva da? Vaske dusjen min. Ja. Og så number 7, da har vi kommet til luke 5, var det vi sa, ja. Det har vi sagt nå ganske mange ganger, egentlig. Den er her. I like nail and cuticle care. For det første så visste jeg ikke at det her fantes i number 7 en gang, men er det noe jeg trenger, så er det jo det. Kommer en sånn bitterlig... Men nå skal jeg liksom... Skal jeg sette i gang, da? Men... For det er ikke da håndkrem. Nei, massage into your nails and cuticles daily. Så man skal ikke da ta det på hele neglen, men man skal bare... Legge litt sånn... Og så... Massere det inn. Dette trengte jeg, så genialt! Jeg har ikke på meg neglelakk for tiden heller, men... Jeg har lyst til å ta på meg i helgen, tenkte jeg. Åh. Denne skal jeg ha liggende her ute, sånn at jeg husker å bruke den flere ganger om dagen. I'm with Guro! Ja. Hvis hun har flyttet seg litt nærmere. Jeg begynner med kalendergaven fra Lilian Olivia, og det er min tur i dag. Ok, hvor morsomt er det ikke at vi snakket om sånne i den videoen vi la ut i dag? Jo. Men sånn liker ikke du, så jeg kan ta. Den her var genial, va? Den var søt. Så... Sånn bitteliten. Og så skal vi se. Jeg tar den ut. For det ser ut som det er sånn som man kan feste på. Er det sånn sticky note? Det er det. Det er det. Genialt. Kult. Da kan du jo skrive opp for eksempel ukesplanen din i middagene, og så kan du klistre den på en måte på handlelista di eller noe sånt, så du ser. Mm. Og det er veldig greit å ha det nå som jeg, når jeg går mot operasjonen, men også etterpå, så tror jeg det er veldig greit for meg hvis jeg planlegger ting, for det må jeg, fordi at spesielt de første ukene etter operasjonen så kommer jeg til å måtte spise... skal jeg kalle det, litt uvanlig, med tanke på det at jeg må bare spise flytende most. Og da må jeg ha en viss plan, ellers kommer jeg til å bare fly rundt meg selv her, jeg må bare, ja, men hva kan jeg spise da? Så, genialt og bra timing. Skal du pakke opp min først da, så tar vi den andre her. Jeg prøvde å klemme på den, for jeg husker ikke hva det var, men jeg husker fortsatt ikke hva det var. Det er ganske lenge siden jeg... Kult! Nå husker jeg hva det var. USB Computer Mini Vacuum. Altså, er det... Ja, men det er genialt. Hva sa bare tull? Men jeg tenkte at det er jo litt kjekt, da. Ja! Altså, jeg skal innrømme det at etter at jeg fikk ny PC, så har jeg blitt flinkere til å liksom tørke av hvis jeg søler på noe sånt. Det var jeg ikke med den gamle. Det var veldig sølet og klinte. Ja, og når du sier sølet, så mener du smuler og sånt, da. Du mener at du sølte jo ikke væske på den, og så bare... Nei, nei. Altså, det var smuler og sånn. Men den her er jo veldig genial, da. Den første gangen du skal teste den, så må du vlogge det, da. Helt klart. Jeg er litt nysgjerrig på om det funker. Ja. Jeg har også en pakke fra Guro. Husker jeg hva det er, da? Jo. Oh my god, er det Disney-handlenett? Ja. Det er med Disney Zoom Zooms på. Jeg vet ikke hva en Zoom Zoom er, men... Det er de der hodene her. Ja, det ser sammen egentlig ikke så veldig mye, men... Og så er det... Det var stort også. Det var ordentlig størrelse på det. Tydeligvis er det tema i kalenderen din i år. Handlenett. Ja, men det her var jo genialt. Så bra. Og så mange søte Disney-figurer. Se på Ole Brom. Og Nasse Nøpp og Tiggutt. Er det i kamera? Ja. Og
her har du Løvenes konge og Snipp og Snapp. Snipp og Snapp? Hva heter den? Jo, Snipp og Snapp. Ja, Snipp og Snapp. Så utrolig stilig, Gro. Tusen takk. Vær så god. I like. Og så er det store spørsmålet. Kan du Gro gjespe? Ja. Ja, nei, det klarer du fint når jeg snakker. Jeg tenkte mer på om jeg klarer å pakke det sammen igjen. Det skjønner du. Klarte å pakke sammen alt rundt at håndtaket, det er like greit. Og så liker jeg det at det kommer sånn som du kan brette det inn i, ja. Brette det inn i, for det tar litt mindre plass i veska. Ja, det er sant det. Genialt! Pia og jeg skal avslutte videoen vi begynte på sammen med mamma her om dagen, som er om trolldeig. Så her er disse fantastiske tingene vi har laget med trolldeig. En som ligger og sover, og så masse hjerter og stjerner. Det her er, altså, det her er baksiden. De er egentlig der. Jeg minns at jeg husker at det så litt annerledes ut, men hvem vet. Kan jeg skjære på det til? Ja. Jeg hadde ikke tenkt å få deg til å ta løken. Det holder vel nesten med, altså... Herregud, se på størrelsen på de gulrøtene her da. Ja. Men det holder vel da kanskje med dem to? Ja. Kan du eventuelt, hvis du vil, så kunne du brukt en av dem da, så kunne du brukt de som er i den posen der, for eksempel, hvis det er at du ville bruke opp dem. Ja, men jeg tror jeg har hatt de her lenger. Ja, og jeg har hatt dem enda lenger, så. Ja. Gulrøtter som har gått i arv. Det er ikke verst. En arverot, holdt jeg på å si. En arverot grønnsak. Jeg sa det til formen, sa at du skulle være med. Mm. Og bare, ja, hun tar jo med seg suppe. Jeg bare sa ja, da. Du må ikke tulle med suppa. For hun sa det, skjønner du, når jeg foreslo at jeg skulle ta med meg suppe. Så hun bare, jeg har tenkt på den suppa di flere ganger denne uka her. Jeg har tenkt på Guro også, altså. Jeg har ikke tenkt på deg, og bare tenkt på suppa. Ja. Og så har du tenkt på deg, da. Det var veldig viktig at jeg visste jeg bare ja, da. Det er greit, det. Nå kan det være sånn halvt min suppe og halvt din suppe, siden jeg har vært med på å skrelle grønnsakene. Ja, du skal få æren av å ha vært med å lage den. Tenker jeg. Veldig viktig for meg, skjønner du? For jeg tenker at nå lager vi bare, nå lager vi jo ganske mye, men det er jo igjen for at farmor skal få lov til å beholde litt. Ja. Skal du ha litt også, eller? Kan hende jeg tar av litt, og så par til i morgen. Ja. I morgen så tenkte jeg at jeg skal prøve å få redigert ferdig, ikke ferdig, men jeg skal prøve å få redigert så mye som mulig av podcasten. Ja. Og så... Sånn at liksom den er klar. Ja. Ja, for det er den som vi spilte inn sammen med mamma i går. Ja. Som skal ut nå. Mhm. Tar du stellerirota også, eller? Så kan jeg ta løken. Eller pastinakken? Ja. Det jeg mener. Du kan bruke den posen der etter at jeg kan ta ut pastinakken. Men hvor store biter er du skjærer poteten i? Jeg kan skjære opp. Hvor mange sånne pastinakker skal vi ha? De er ganske tynne, er det ikke det? Jeg har jo en hel bukett med dem. Ja, men hvis du tar den, også kanskje de to små. De to? Ja. Yes. Det kan jeg gjøre. De her var jo skikkelig lette å skrelle. Ja, pluss at de der kan vi egentlig bare, de minste der bare skjærer vi. I skiver liksom. Ja, de bør vi ikke dele. Noe mer? På halvt liksom. Nei. Is right here.
er suppa i full sving. Det her blir nok farmor veldig glad for, tenker jeg. Jeg og egentlig, jeg gleder meg veldig til suppa. Mia har bursdag! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Boop, boop! Hun blir 21 år, og vi skal hilse så mye fra Mathilde og Marianne. Nå... Ikke sant? Nå foregår det suppelaging overalt her. Det er suppelaging på ommen, det er suppelaging ved Pia. Suppe, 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 suppe! Ja. Det er suppesangen. Mm. Det er viktig å ha. Så... Tjoho! Men... Åh, jeg er så sulten, så jeg gleder meg til suppe. Vi skal også, vi har også gjort klart at vi skal filme en annen video i dag. Så spiste bordet vi er helt bart, fordi at vi skal dekke bordet. Yes. Vi fikk en kommentar på vloggen fra i går. Jeg vet at det var fra i går. Ja. Vloggen fra i går, som vi tenkte vi skulle snakke litt om, fordi hun ber oss om det, så derfor så tenkte vi, ja, ja, vi får gjøre det. Det er en kommentar, kan jeg, han ligger jo ute, så jeg kan jo lese den sånn sett. Ja, men det er ikke nødvendig. Men det som er at hun synes disse kalenderene vi har gitt hverandre er unødvendige. Mm. Og jeg... Altså, hun reagerer på forbruket da. Ja. Forbruket vårt spesielt nå med tankebjord da. Ja. Og, hvis ikke du liker forbruk, så er ikke kanalen vår noe å se på i desember. Fordi at... Vi snakker ofte om det at vi gir folk flere julegaver. Vi lager kalender til hverandre. Vi lager kalender til mamma, og Guro lager til Petter. Vi kjøper ikke bare dritt og putter i kalenderen. Det er en grunn bak hvorfor vi kjøper det. Sånn som i dag, så lo jeg når Guro pakket opp denne tastaturstøvsugeren. Ja, greit. Det kan man si at Guro har levd 34 år uten å ha det. Mm-hmm. Men når jeg kom over den, så vet jeg også det at tastaturet blir veldig fort støvete, og det smuler og sånne ting. Så jeg tenkte at da kan Guro ta den, så forhåpentligvis så funker den. Men vi kjøper ikke ting bare for å kjøpe det. Det er en tanke bak. Hun satte også spørsmålstegn ved det at nå har jeg fått 3 sånne handlenett. Og jeg... Og så da, hun synes det er for mange. Og da blir jeg sånn... Det tenker jeg at det er så dumt da. For at nå... Altså, jeg og Pia har aldri påstått at vi er perfekte når det gjelder dette miljøgreiene. Vi har ikke sagt at vi gjør alt riktig. Vi har ikke sagt... Vi snakker om det. Vi snakker om ting vi skifter ut, eller ting vi bruker i stedet, eller sånne ting. Vi har aldri sagt at vi gjør ting helt sånn som tydeligvis mange mener at man bør gjøre. Men jeg synes det blir synd da, når vi gjør disse forandringene, og når vi gjør de tingene vi gjør, så er liksom ikke det godt nok. Da blir det sånn, dere har for mange gjenbruksnett. Og jeg bruker sånn, men jeg bruker ikke bare de gjenbruksposene når jeg er i butikken. Jeg bruker det også til oppbevaring her hjemme, til ting som jeg før hadde bare puttet i en plastikkpose og puttet i boden, for eksempel. Det legger jeg nå i en gjenbrukspose, sånn at for det første så holder det jo mye bedre. Men jeg prøver på en måte å bli kvitt det å slippe å bruke plastikkposene til oppbevaring i boden også, så jeg bruker handlenett der i stedet. Hvis jeg skal ha med meg noe til farmor, eller hvis jeg skal ha med meg noe til Maria, så tar jeg og putter det i en gjenbrukspose, og så frakter jeg det på den måten. Så tingen er det at, ja, hun kommer med det forslaget om at vi kunne slått sammen kalenderene, så jeg kunne kjøpt 12 gaver, Guro kunne kjøpt 12 gaver, og så hadde vi tatt annen hver dag. Hvis du ikke liker kalenderene, så er ikke våre videoer noe å se på i desember, fordi at, ja, greit, om det er det beste for miljøet, det vet jeg ikke, men vi synes det er veldig koselig å kjøpe og lage kalenderer til hverandre, så det kommer vi til å fortsette med å gjøre. Altså det er, hun dro også fram det hun hadde hørt på podcasten vi la ut nå på søndagen, om det at Petty kjøper som regel en litt dyrere gave, mens vi kjøper flere smågaver. Mm. Og i podcasten som kommer nå til søndagen, så snakker vi om det her til mamma, fordi at vi har alltid vært sånn, vi har alltid vært at vi kjøper mange gaver til folk, men det er ikke sånn, ja, så tar vi med et glass der, så tar vi med et skjerf, altså, det ligger tanker bak, ikke sant? Altså, de gavene jeg har kjøpt til Petter i år, vet jeg at han kommer til å bruke, og så er det liksom, ja, vi kjøper så mye duppeditter som vi aldri bruker, og så blir jeg liksom sånn, og jeg vet at dere hater at vi sier det, for da får vi alltid mye pes, men
Dere ser fortsatt kanskje en halvtime maks da nå i jula, eller nå i desember, av livet vårt. At vi ikke bruker disse duppedittene, det kan dere faktisk ikke vite. Og det liksom men der sånn, har jeg også blitt flinkere, for jeg, ja, før, så... Man er det mer bevisst, sier at man gjør... Og det som at, igjen, dere har en unik mulighet. Dere ser mye mer av hva jeg og Pia gjør, enn hva vi ser av hva dere gjør. Så når vi får sånne kommentarer, jeg har ikke noe problem med å si at jo, i jula, i desember, så forbruker jeg mye, men det fordi at jeg, dere vet at jeg elsker jula. Jeg redd for at det ikke kommer til å forandre seg med det første. Og det heller ikke noe overraskelse. Så fordi at hun brukte ordet sånn, bare hun sa, at vi ikke liker et eller annet om å komme etter oss. Sånn som den kommentaren her, det ikke å komme etter oss. Hun jeg skjønner at dere lei av at folk kommer etter dere. Ja, jeg vil ikke kalle det her å komme etter oss. Nei, hun har stilt oss spørsmål som hun lurer på. Det jo helt lov. Så jeg ser ikke på det her som å komme etter oss, og jeg ser ikke på det her som noe negativt. Hun skal få lov til å spørre om disse spørsmålene, men jeg tror ikke hun kommer til å like svaret hun får. Hun sa vel et eller annet noe om det at hun, hva hun sa, dårlig smak i munnen? Nei, hun får en bismak i munnen av å se på oss. Ja, da akkurat vil jeg... Akkurat når vi holder på med det her, da. Ja, da vil jeg... Skal jeg finne det så ikke jeg feilsiterer, for det er litt sånn... Der... Hvor? I 2019 får man litt bismak i munnen av å se dere gi hverandre alle disse duppedittene dere sjelden bruker. Ja, ja. Og nå har vi forklart det, men hvis du ikke liker akkurat den der kalenderdelen, så vil jeg anbefale deg å komme tilbake 1. januar. Nei, vet du, vi har ikke kjøpt kalender til 1. januar. Nei, kom igjen tilbake etter jul da. Ja, 25. desember, da er kalenderen over. Altså jeg føler jo, for hun sier også at hun har fulgt oss en lang tid, så hun kjenner oss jo, la oss si det. Ja. Så man vet jo hvordan jeg og Pia blir i desember, med tanke på vloggmess og sånn. Ja, og det... Men igjen, det jeg snakket litt om i sted, at dere har en unik mulighet, fordi dere ser hva jeg og Pia gjør mye mer enn hva vi ser andre gjør. Mm. Jeg er ikke en sånn type person som hadde noen gang sittet og pekt ut hva andre gjør feil i sitt liv, før jeg hadde visst 100% sikkert at jeg var 100% perfekt i det jeg holdt på med, på en måte. Mm. For det å sitte og peke ut hva andre gjør feil, det er ikke sånn jeg er. Andre gjør det, men fordi at man har... Men det er samfunnet vi lever i i dag. Jo da, men jeg skjønner bare det ikke. Men det nei, det er jo ikke jeg heller. Men vi gir dere den muligheten da, fordi vi legger ut videoer på YouTube og Instagram og holder på sånn. Altså, vi ser bloggere som er veldig miljøbevisste, som snakker om kjøp brukt i jula, bøkker kjøper kalendere, ikke bruk penger på sånn og sånn, kjøp brukt, ikke kjøp sånne ting, gi opplevelser og sånne ting, som de legger ut på sin profil, og så blar du gjennom Instagram, og så popper de opp i reklamer for å selge ting. Ikke sant? Jeg, altså selvfølgelig, da blir jeg litt sånn, ok, men... Hadde jeg noen gang skrevet da kommentaret, «Øy, hvorfor reklamerer du for det her? Er ikke du for sånn brukt og sånn?» Ikke sant? Altså, det gjør jeg ikke. For det synes jeg, det må de velge selv. Men det her er jo det mange føler at de har rett til å gjøre, fordi vi legger ut videoer på YouTube. Og det, altså igjen, jeg har ikke noe imot at vi får de spørsmålene. Jeg bare er litt sånn, jeg er litt redd for at hun ikke kommer til å like svaret vi gir. Og det er for så vidt greit da. Som jeg sa i sted, at det her er ikke noe som jeg sitter for, hun skrev i kommentaren, kan dere reflektere litt om det her i en vlogg? Og det kan vi, og det er det vi gjør. Men jeg gidder ikke å bruke masse tid på det av dagens vlogg, men som jeg og Guru har sagt utallige ganger, akkurat desember er litt spesiell, men jeg vet også med meg selv at jeg har tatt steg i løpet av 2019, som jeg kanskje ikke hadde gjort før, fordi jeg hadde ikke tenkt over det, men jeg også lærer nå etter hvert, jo mer man leser om det å være miljøbevisst og forbruk og sånne ting, jeg også lærer, jeg lærer underveis, og har gjort og tatt steg og gjort forandringer som gjør at jeg tenker mer på det. Ja. Men det betyr ikke at jeg aldri kommer til å kjøpe meg noe nytt. Det betyr ikke at jeg aldri ikke kommer til å kjøpe meg noe jeg faktisk har lyst på. Greit, det er ikke sikkert jeg trenger det, men hvis jeg finner noe jeg har lyst på, så kan det hende jeg kjøper det. Men jeg synes, altså det er helt, hele kommentaren er helt greit. Det eneste jeg smaker på er, eller smaker meg,
Det eneste jeg reagerte litt på var den der med at man fikk bismak i munnen av å se på oss i 2019 på grunn av sånn og sånn. Ja, men da... Fordi, jo, men fordi at det jeg tenker da, at igjen det kommer tilbake til at vi blottlegger oss fordi at vi legger ut videoer. Fordi at alle vennene mine har kalendere til ungene sine. Mm. Alle vennene mine har, eller mange av vennene mine har kalender til mannen eller til samboeren, til kjæresten sin. Kanskje man lager til foreldrene sine. Jeg mener man har en gruppe på internett som, eller på Facebook, som hele tiden spør om kalendertips fordi de skal lage til mamma eller pappa eller samboer, kjæreste, datter, bonusdatter, bonussønn, ikke sant? Altså, det er veldig mange som fortsatt gjør det. Men forskjellen her er at vi har muligheten til å fortelle det til oss fordi at vi legger ut videoer, ikke sant? De synes jo ikke det er noe mer riktig. Jeg synes at alle skal gjøre sitt, og jeg er nok ikke den rette personen til å sitte og si det, kanskje da i desembertiden da. Men jeg synes også at vi skal bli flinkere til å passe på våre egne saker. Mm. Altså, hvis du, som har skrevet den kommentaren, navnet ditt står der, men jeg har ikke tenkt å si det i videoen, men hvis du hver dag tar alle de rette valgene, kjempebra! Applaus til deg og klapp på skulderen og alt det der. Jeg hadde tenkt å si at jeg skulle skrive ut diplom til meg, men det har jeg ikke tenkt å gjøre, for det er sikkert ikke miljøbevisst heller. Så er det kjempebra. Men at vi kanskje kan se litt inn til oss selv og passe på oss selv mer, tenker jeg. Mm. Og det... Men igjen, vi har ikke noe imot at vi har fått kommentarer. Nei, fordi den eneste grunnen til at vi snakker om det nå er fordi at hun spurte oss om å gjøre det. Mm. Og nå synes jeg allerede vi har brukt alt for mye tid på det. Men da har vi reflektert da, og vi er kanskje ikke... Vi kommer igjen ikke frem til svaret dere er ute etter, mange av dere kanskje. Nei, men sånn... Hvis det her er noe som virkelig liksom går inn på deg ved å se på at andre har kalenderen og sånt, så vil jeg helt ærlig anbefale deg om å enten bare kutte ut og se på oss generelt hvis vi gjør ting du ikke liker, og det er det du sitter igjen etter å ha sett en video, uansett når du ser den videoen, om det er desember eller mars. Hvis du får en bismak av å se på oss, så tror jeg ikke vi er YouTube-kanalen for deg. Nei. Men... Hvis det bare nå gjelder akkurat det vi gjør i november, nei, ikke november, det er desember nå, så kom tilbake i januar. Beklager hvis du synes vi er for flinke med disse miljøposene, men det er heller ikke noe vi kommer helt til å gi oss med. Igjen, det er inne på den der, vi kan jo ikke gjøre noe riktig. Jeg bruker det til andre ting også, så derfor så liker jeg å ha mange. Og jeg synes det nettet jeg fikk av Guru i dag var veldig, veldig fint. Det er mer sånt som jeg synes det er lettere å ta med meg i butikken, sånn som de to andre som jeg har åpnet nå tidligere, som har vært litt mer, jeg kaller det strå, men det er jo ikke det jeg lagde. Men sånn som den lille, den skal jeg bruke når jeg begynner å jobbe igjen. Det skal være lunsjposen min, sånn at jeg kan pakke lunsjen min oppi der, fordi den var såpass fin og grei størrelse til det. Det andre nettet har blitt nesten sånn væske som jeg har stash som jeg skal ha med meg rundt omkring i. Så ja, jeg føler at vi nå har snakket nok om akkurat det. Nå skal vi snart opp til farmor. Suppa er ferdig. Du må huske å ta med PC-en så vi får vist henne bryllupsbildene. Ja. Jeg tror farmor sitter og tripper for vi skal vise henne bryllupsbilden i dag. Og det har hun har ikke snakket om noe annet siden Guro og Petter gifta seg om å få se de bildene, men vi måtte for det første så måtte hun jo vente til Guro. Jeg sier hele tiden vi fikk bildene. Jeg har ikke fått bildene, det er ikke mine bilder. Herregud. Men altså, du er jo på noen av dem. Ja da, men allikevel, det er ikke jeg som har fått bryllupsbildene. Men nei, jeg tror farmor gleder seg veldig til å se. Jeg merker det at jeg er fryktelig spent på om vi kommer til å få til å vise henne på TV-en. Petter sa det at det bare var å koble i en HDMI-kabel. Men når jeg og Guro bare skal koble i en kabel, det blir aldri bare å koble i en kabel. Men det bør vi få til. Ja, men hvordan, for da kommer hele PC-skjermen opp på TV-en. Altså, det kan jeg faktisk ikke svare på før jeg har satt i kabelen. Ja, men du skulle jo spurt Petter om det, da. Det skulle jeg, men det har jeg ikke gjort. For Petter skulle egentlig være med, men han får ikke vært med, for han er ikke i form, stakkars. Så vi sa til det at da er det like greit at han ikke kommer å smitte farmor. Og farmor blir litt sånn der, hører hun en snufs, så blir hun litt sånn, jeg vil ikke bli smittet, så jeg skal ikke klemme på i dag, for jeg er litt snufs jeg også. Men jeg må nesten være med opp hvis vi skal se på bildet.
Ja, det er dine bilder å vise frem. Ja. Se, nå husker jeg det. Det var ikke mine. Ja, er jeg flink eller er jeg flink? Ja, var det bare å plugge ledningen? Ja, strengt alt. Okay, si. Det var veldig komplisert. Okay. Jeg måtte også trykke på en knapp og fjerne tråden. Ok, greit. Sammen. Nå er det 5. desember og klar for ny pakke. I dag er den bitteliten, eller bitteliten er den jo ikke, men den er litt mindre enn de andre. Og så er det lyd. Det er sånn lyd. Oi, hva er det her? En eske med. Den var ikke lett å få. Anti-aging serum, det. Det er noen som synes jeg begynner å bli gammel, kanskje. Neida. Det her, jeg ser jo nesten ikke ut, men så jeg begynner å bli gammel. Det er lighten up, smile more, laugh more, enjoy life. Og det gjør jeg. Det passer veldig fint. Tusen takk, jenter. Og ha det bra. Vi ses i morgen. Farmor var så glad for å se bildene, og hun synes de var veldig, veldig fine. Jeg har også lot håret mitt lufttørke litt for lenge i dag, så luggen er litt sånn, står til alle kanter, men det får bare gå. Han er også alt for lang, så nå må jeg få klippe han. Men jeg hadde liksom tenkt å prøve å vente til litt nærmere jul da. For jeg tenkte liksom at ja, men da får jeg en ny kort lugg til jul, men jeg tror kanskje jeg må gå før, for det her irriterer meg, for nå er det bare i øynene mine. Men hvis ikke jeg har noe å irritere meg over, hva skal jeg da finne på? Med tanke på det jeg og Guru snakket om litt grann, ikke litt grann, vi snakket ganske lenge om det i sted, så er kanskje timingen på bloggmessvideoen som kommer i morgen morsom, er det det vi skal kalle det? For i morgen, så, eller altså i dag når dere ser det her, så legger vi ut en innkjøpsvideo. Når vi, jeg tror det var i slutten av oktober eller noe sånt, så spurte vi på Instagram hvilke videoer dere hadde lyst til å se inkludert i Vlogmas. Og en av de videoene som ble sagt mest var en innkjøpsvideo. Og vi visste at vi kom til å kjøpe oss litt julepynt når vi var i Malmø. Og vi hadde allerede plukket opp et par ting når julepynten kom i butikkene her. Men vi hadde på en måte bare ikke bestemt oss om vi skulle lage en egen innkjøpsvideo om det, eller om vi skulle bare ta det med og vise det i Vlogmas. Men når det var så mange av dere som ville se innkjøpsvideoen, så lagde vi det. Så timingen er kanskje ikke det beste med tanke på at, hva vi har snakket om i dag. Men det som ble vist frem i den videoen er ikke kjøpt inn bare for å vises frem i den videoen. Det er julepynt vi hadde kjøpt uansett. Og det er julepynt som vi kommer til å ha i mange år fremover. Så det er ikke kjøpt bare for å lage en innkjøpsvideo, det er det ikke. Og det på en måte, det håper jeg de fleste av dere vet og skjønner. Men jeg tenkte vi skulle nevne det bare fordi timingen ble kanskje ikke den beste med når vi la ut innkjøpsvideoen. Men vi hadde ikke lyst til å begynne å flytte på den uansett, fordi at det her, altså, vi hadde kjøpt det, og vi skulle vise dere det. Da kan vi like så godt gjøre det i morgen. Jeg kom nettopp på at i morgen så kommer det første halvdelen av siste sesongen av Fuller House. Kommer på Netflix i morgen. Jeg vet ikke når andre halvdelen kommer, men de skal nok ha noen måneders pause mellom begge delene. Selv om jeg vet at de er ferdig med å filme, så jeg vet ikke om de kanskje venter så lenge. Men jeg gleder meg.
For jeg liker den serien veldig godt, og jeg synes det er synd det er siste sesongen, men da får vi i hvert fall noe nytt å se på i morgen. Hei! Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så snakkes vi. Er da hjemme, skal begynne å redigere vloggen. Petter driver og tar bort alle blomstene som står i vinduet, for han setter dem i badekar og skal bade dem, alt det på å si, vanne dem. Så, ja. Det var veldig hyggelig å få vist farmor alle bildene fra bryllupet. Hun har også sånn digital ramme som hun fikk til jul av pappa og tante Bente et år. Så jeg fikk lagt inn noen av bildene over på den, sånn at hun kan se på dem når de da, for det er sånn ramme som bildene bare går på sånn rundgang. Så jeg fikk lagt inn noen der. Hun fikk også beholde talene til noen av oss, sånn at hun kan lese dem, for den trengte hun litt bedre tid på seg også. Så dem skulle hun lese over helgen. Og ja, så nå skal jeg begynne å redigere vloggen. Blir nok en lang vlogg i dag også, på grunn av ting vi måtte snakke om. Jeg vet ikke. Jeg synes det er synd at det skal bli liksom... Jeg skjønner på en måte dette miljøaspektet og sånn, men jeg synes det er synd da at jeg på en måte... At det skal prøves å gjøres at jeg skal få dårlig samvittighet, fordi at jeg har lyst til å lage kalender til Pia og Petter, for eksempel. Det synes jeg blir litt synd. Jeg skjønner hvor man kommer fra. Det gjør jeg. Men jeg sa det i sted også, altså, frem til man er 100% perfekt, så synes jeg man skal være litt forsiktig med å begynne å pirke på andre sitt liv. Men... Og jeg skjønner at det er en samtale man må ha, jeg skjønner at det er et tema man skal snakke om og sånne ting, men vi skal, samtidig så synes jeg vi også skal være glad for at man gjør litt og litt, på en måte. Ja, nei, jeg føler ikke at jeg får fram poenget noe særlig bedre, så gi meg her. Men tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.